som nok så sånt, så jeg må passe på. Tar som ikke vita om Jesus skaptur, etla avir god. Tar vita ikke hvor Jesus Tar du ikke suttja til at han god? Hvem tilbeder så? Tilbeder Jesus? Kjenner du Jesus? Tar som sier at han skaptur? Kjenner du Jesus? Jeg held ikke. Tar det var en annan Jesus. I aller högsta grad. Altså, av fyrstu skuffu. Tar vit ikke kun der tåse eller kun der bia til, eller neka. Og et annet som jeg husker om. Nemlig at tja hæsen folkeslænen. Her sørst du til at her snur alt seg egentlig torra egnosigning. Det tilbya god, sier de. Vet du enda målet? Hva målet? Hva enda målet? Det blå signa i sjálve. Tilbya de så god? Nei, ta lyset her, og ta siet her. De tilbya seg sjálve. Og her sørst du nemlig til, Tja Copeland, Osteen, Joyce Meyer, at det føres atter til heiken. Det er tås som til at menneskene god. Vi godar. Men så vet jeg det ikke til hvor Jesus At det andalir perverstar, fullstendiga blind og vittløyt. Altså, så vittløyt som det kunne være. Det er lykka vittløyt som jo vittner. De kjenna ikke Jesus. Tøy må de tilbya så holdt rævlig negv, og så skjønnligt og så harsht, og så eggusligt og så, du vet. Det her fer nekko i gongt, som egentlig handlar ut fra en febrilskare eufriar støv. Her hyper jeg må sagt hyperventilasjon, men hyperinflasjon. Hyperinflasjon, du vet, ta for alt det renna, ta blir du treller. Og i stedet for ingen inflasjon, og du har god valuta, ryker, vøyt tingene. Så det bare 8 år. Ja eller nei. Ta hev du myndløyga. Myndløyga. Ta til valuta at han for hvert år du sier. Du vorst tingene. Nå så at akkurat hent her. Satan hever vittløyt handan fløyen. Ikke alt, men en stauran parst av dig. Du hygger til lustar hva læra dør. Tar suttja ikkje Jesus som tann som han Og tar halda seg ved at tar øynaste som suttja han ratt og hava seg onkur ting. Og til men hver det tingene, hva det var det vi gjera? Det var ødel vi til sjálva gjera. Som de sier at han tradisjonelle kristendommen omgang til å se.
De så nytrakka i, de ikke signa i, de omgant se pengabåskapen og okkara signa og støv vid er. Og mitt i öllum tøy, så har de mist sannløykan hver Jesus borster. Om du ikke sart at det her og i sin fotla måte, så sart du da. Og i her som fløyen her, du kjenner at det hadde troa rørslefølge, og i her som fløyen her, så sart du sart at det her er en ande som gjør seg galdande. Og i lærerne, og i åtta fiskene, og i atlasen her, fløyen her. Du hører det, og om du ikke hører det i sin fotle, så hører du det til en grad. Tar litt av menneskene opp, og tar hva Jesus nyer. Det tjenere Jesus er? Nei. Tar goder kvæt? Tar bukur. Tar goder tar egne bukur. Bukur. Peter har sagt, peninger tøyn glætest vi her. At det for en suttja, ja. Som en for veit som kjenner meg og kjenner mine støv, og til behøver ikke til. Slett alt døyles ikke til at det ikke frastøv fra andans kraft, andans døpe, kraft bæg i hånden, høtten og i kroppen, og at det kan flåa ur kun likam til du nærst ved et annet menneske, og alt det her. Jeg kjenner til alt det her. Jeg vil faktisk si lika nek som nekar annar og i landen som jeg kjenner. Så det ikke det. Grundleggjande læran om god hver han Ta så 8 fiskaner og i hesten her samanhengen, sjálfur høvus lærarnir blinder. Og alt hitt som fylgjer døymon. Hver færa det så? Hver det av hen, eller hver det avveis? Hver det avveis? Ikke hen. Ta kunne denrøya, tan bastarden av Norge kom denrøya. Det egentlig tukst hin, hvor hin? Ta det kvear av føreskund. Det varst du vel, hvis du var snakka. Men kanskje varst du ikke, jeg vet ikke hva du varst. Hver god? Guds natura. Men så akkurat i middelen pinsene og blir en greiter og en rautasupan, en større part å si til at Jesus feiren, og feiren anden, til alt, det bare at det øyn. Og sier man til at nøy, til 30 personer man øyn god, så tar du ikke skilja sunder her, og så sier jeg at du er en fastlærer, du lærer til 30 godar. Det gjør du ikke. Du sart pura klart, og i skriftene, enn ta i Daniel ser personanar i himne. Ta ser han ser en Ancient of Days, en etle gamlande døvun, sita her, og så ser han øynkvann lukan menneskesinnen færa iver til landsara. Færen sitter her, menneskesonen gonger her. Ta han ser det i andan, han færa det oppenbera. Det ikke tvær godar, det øyn god. Og han tror øynde god skapte menneskjona og i søgne egn og mynd.
som anda, sal og likam, trudger parstar som kunnu skiljast at du tar ikkje oit og det samme, men ein vera, ein person, ein tu. Og les du Hebreabrevet 4:12, så stendet det Guds ord måttmykje, og hva sier han at vi er svør. Og gætar sundur, skiler sund til gætingen, ja, til skilingen sundur av and og sal og linen og merk. And og sal kunne skilja sundur, og lir og merk til holdet, til kan også skilja sundur. Så det tingene kunne skilja sundur. Det fløy ikke, her ikke, og til det samme, vi er skapt i Guds mynd, vi er trudje parstar og i øynene hiltje, men øyn to, ikke trudje personer, men øyn personer. Sånn er god, øyn god, men i Guds før er det trudje personer. Ikke trudje parstar av god, men trudje personer. Jesus er en personer. Han er god sonurin. Han er ikke fægeren. Fægeren gæt sonen. Ta i sonurin gjørdest hold, ta i sonurin kom og i holde. Ta gæt fægeren vi andasunnen, som også er en personer. Hatta hevur sannur kristendom skilt og ått og innhildi siste 2000 år. Og öll þeir som er ferdig og dummat her har alltid vært kallet, og det som det også er falslærarar. Jesus only og i Vestmanna og ærastand devil render falslærarar som vi ikke øye at feisa eller av samfunnet vi sier de at de kettarar til å kunne skruppa seg av og vaska seg og i Guds øyla i året. Så det vi øyne til å være i Vestmanna i 2019 marsmanna. Knapt leste en Jesus only kettar her rundt jeg sløyja. Rundt jeg at, jeg vet ikke hva man skal sige, rundt jeg at gjøre seg vinnerlige med meg. Jeg fant det hva han var, sier Torsten kettar, slapp der inn ut der. Det sier, og han får inn, han purast det vårt. Nei, han ikke slukta gjøre. Røyne helst ikke finne hver vi har en fellaks, og hver og vi er samter, og vi er slett ikke samter. Altså, vi er slett ikke samter. Du kjenner, du vet ikke hvor god er. Jeg vet ikke hvordan det er å døme deg om slutter være her. Det kan godt være. Men tar det utanför sannan kristendom. Kanske Guds nåde röker till där utöra falsläro. Tog att, ja. Men vi lät inte slukt bara färre mitteln fingrarna, bara ha samflagslukt i övrigt. Så till att slukt bläckar mig ut, ja, till lägger jag lika läo i. Det tar jeg nu utblekk av det slukken, så suttje det. Jeg sa det ikke ta. Ta man ute, så alt bare man drukken av det. Ta man utanfor, så hikker man, og så får man hukt alt i djøkkenen. Det kjenner jeg ikke godt. Og hva snur tilbyanen om at det godt, at djev honom djev honom til lov, djev honom. Nei, ja, djev honom, men du djev for å få. Motiv er for å få. Sier Jesus ikke til at ta du djev almos, så skal du ikke lette høyre hånden vite hva venstre hånden gjør. Hva merker det? Det merker til at du skal gjøre det ved røtte motivet. Det er ikke fire, få fire, nei. Du gjørst det bare fire god. Og da du gjørst almos, så fer ikke ut
og sita ute av torgen og sånt. Nei, du skal leta være i London, og feir hun som ser i London, han skal gjalda der åpenlyslige. Det for god, så det middelen til god. Og så det for han, ikke for te, ikke for å få. Og det for det, så det det du tilbyr. Og det gjør disse pinsaner. Og det kastar skittner der. Kasta skittner. Og så halda der seg vera så plettfruga skoin fotler av godt stort. Der fotler skrapo. Fotler og skrapo. Jeg skal ikke si atler, men over 90% av dem fotler og skrapo. Hva det finnes derfra? Kenneth Copeland og annars ørens lykon. Bishop T.D. Jakes, som han kallar seg. Bishop. Og alt det her. Joel Osteen. Joyce Meyer. Ser ut som en heks. Ser ikke ut som en menneske. Og de tåsa om te og te og te. Det en sånn sjálvbetranar klubbur. Det hvordan du føler det og hever det og hjelp, få problem, altså man føler psykolog. Det her som du sørst at her essensen, her botneren, her grunderlig ikke rett, du alt gale. Alt. Kjemmer du evig til sjálvan og for å leva fire god, du kjenner han og øyre han og elskar han, så kjemmer du dum til sjálvan, du kjemmer ur til sjálvan, du lever for nekka anna enn din egnu og mal. Og så skal god nok grøva til, og du får fri, du blir nøgd over tingene. Det ikke det at alt fullkommet, alt i ordan, alt slett ikke det. Men han skal takka seg av der. Og så kommer du her til, du sørst, hva munnen tørvun vi viker, onko til har vi tørv, og onko til har vi no mykje. Du sørst akkurat, mitt lov til som ja Paulus. Som ja Paulus. Og som det stender til pratikaren, ja, det pratikaren. Han ber god ikke gjøre seg for negv, så kunne han glemt god. Helt ikke for løyde, så kunne han ferdig banna god, men ber god gjøre seg just til brei som honen tillota, akkurat det som rett. Og så har det avgrøtt, gjør okkur det akkurat dagliga brei. Ja, jeg brei i skapen her i ost og skink i kølskapen. Jeg synder av makrelsalat også, til det, og mjölk. Får man en te, munn og te, og bla bla bla, støygen 2 egg, eller et eller annet såret. Til det. Og så setter vi arbeid ved Guds året. Så har vi eta. Hva livet til for? Hva livet til for? Hva livet til for? Å ja. Og hva han? Johannes Døyberen sier, han øyra veksa og jeg øyra minka. Jeg øyra minka. Hver og levde Paulus fyrir? Så det ikke noe utla Jesus er. Han levde fyrir Jesus er. Og hans liv enn Jesus. William Tyndale, han levde på samme måte. Han ble utleien. Han fløtta med over. Ikke han fløtte. Han hei torr for han fløtta. Han fikk torr for han fløtta. Nere i Europa. Men han var fløtta med over. Skil hatta hvis du kanst. Hvis du er nekka hødd. Da må du få der. Ja. Og så var han tidsen og sett
Mellom 20 og 15 måneder i fangsle og i Vilvord i Holland. Arne ble brentur av bale, og han fikk nekva mulighet at avnokta alt som en protestantisk trygg og alt kom under til pavan. Avnokta sånne frelse og tryggva sakramenter, så er han slapp ut. Ja. Vel atkommen inn i kyrkjena. Og kom så vi kom til helvetes. Hatta tann vegin Copeland ferien. Han avnokta sånn herra som kjøpte han. Han får undra til pavan, prysa pavan og løyer alla klapparna i heimen til Vatikanen i Rom under pavan, som antikrist, og her får det hjertaskriktet ut, og til for å tilbe Marie, og alt det her, og frelsa, nei, hon det ikke frelst, og i tusen til du kan være frelst. Nei, du skal ikke finne deg på at du kan her ved altarbordet og drekka fra den ordinære presten her, og trykva at det nu det Jesus, hvis du trykva tog på transubstantiation, så, ja, nu kun vel at det kommer heim. Og ta brøytast dit, ta bløyde trallbonden lukka som Ulf Ekman, Ulveren Ekman, i Sverige. Han ser trallbonden ut, han svarster. Han ikke langer en bror i herran. Han steinhamrande deier. Det Kenneth Copeland øysene, steinhamrande deier. Jeg aldri Kenneth Copeland har alltid vært en ulver. Jeg aldri Ulf Ekman var øyneferna i ordet. Han er hapsauer. Han er vittland i Anton. Copeland, Rockne Evi, en frumurer. Chapter og bæra simpelthen setter her og fyrir at hala klapparna og karismatikerna under rom ta i tøyne byggvin som Eidskål platt jeg sia. Tøyne ikke byggvin enn å få seg godleis og satans launar og tjøknun enn, men han tøyme kjeme nok. Og han så komen. Og så ble han spurt hva hans største tøyme var i hans politiske søv til at han taler for reivaren, som han fyrste. Godleisur devel. Men hatt det som du først. Hatt sosialistene, du tar marxister i sin hjärsta grunn. Det godsfientlige. Og øyne for kristen som sitter her, og her som flatjen her, han lika vittløyder og blindauer som Ulveren Ekman. Jeg kjenner godt. Det ikke bare til å føle et eller annet. Og en lærer løslo, og anker tala til du, og jeg leier hånden om den her som ble grødd, og alt her, død, bla bla bla, bla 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 bla. Det ikke bare til. Så ble du spurt, ja, men hvor han? Jeg vet ikke. Kjemmer så negvelder, samfunnet vi øyn som void hvor han men ankan de har oppleva neka. Som void, en åpenbering ur Guds åre, og kjenner, ja, hette han. Såleis han. Og bare vita, jo, jeg har en tjamer, i hansara, han moin, jeg har frelse visso, og så videre. Det stod jeg på. Men det på plass? Og her trett, han snakkar om han bier for folk og ting hendt. Ja, så trykker vi då i at det av god. Han har god at gjøre, han kjenner god. Og han sier god, han sier seg kjenne, til biblionar god. Ja, kjemmer han har vi. Har vi to han?
Jesus signe det til tess. Amen.